Hei, velkommen til økonominyhetene i dag. Skal vi blant annet få mer om BP og oljeutslippet i Mexicogolfen. Det blir også teknisk analyse, så det noe vi skal se nærmere på Yara, Roxor, Statoil i tillegg til indeksene, samt brentoljen og dollaren mot kronen. Aller først, som vanlig, skal vi til utviklingen på Oslo Børs, og i dag så peker pilene sørover til Gud. Vi hadde en bitte liten pen oppgang i går, ikke mye, og i dag så markedet ned rundt 1%. Det har vært ned nesten hele dagen, bortsett fra de første minuttene i dag tidlig, fordi markedene i USA i går var veldig sterke, og indeksen steg 2-3%. Det var veldig mye, og da ble man veldig optimistisk i Oslo, selvfølgelig. Og det var også oppgang i Asia på grunn av den oppgangen i USA, slik at det var en relativt optimistisk tone i begynnelsen på dagen, og så har det gått nedover hele tiden. Så det har blitt liggende på rundt 1% ned hele tiden. Og det betydelig mer enn i resten av Europa også. Ja, resten av Europa har vært sånn veldig mye rødt, da, men veldig lite, altså pluss minus null de fleste stedene. Og det er en sånn avventende holdning til hva som skal skje, og mye dreier seg om BP og hva som skjer med BP, og mye dreier seg om energi. Man skulle kanskje tro at Oslo Børs egentlig ville gått i pluss etter USA-tallene i går, fordi vi også har sett en økning i oljeprisen. Den har jo vært opp i 77 dollar per fat, så har den falt bittelitt tilbake i løpet av dagen. Men i hovedsak så ligger prisen nå rundt 77 dollar per fat. Det skulle være bra for oljeaksjene på Oslo Børs, for oljeserviceaksjene på Oslo Børs. Men alle de store, tunge oljeserviceaksjene er ned rundt 2% i dag. Det ledet an av Aker Solutions. Ja, og Aker Solutions er da, der er det to ting. Altså de andre aksjene er jo ned fordi at det er usikkert med energi, og man vet ikke hva som skjer, men man trodde det kunne gå opp da, når oljeprisen er såpass sterk. Men Aker Solutions er da et spesielt tilfelle, for der er da lederen gått av med øyeblikkelig Liung, han har gått av da med øyeblikkelig virkning i dag. Jeg tipper han har sparket, men selskapet kom med masse svada. Og man har jobbet sammen og gjort en god innsats og lykke til videre og kyss og klem og klapp og sånn. Og det er bare tull selvfølgelig. Altså du går ikke der. Dette selskapet Aker Solutions er jo i hovedsak eid av Aker ASA, altså Røkke, og staten i fellesskap, det som kalles Aker Holding. Så dette er på en måte Røkke, staten kontrollerer selskap. Og det er et bra selskap, og det var de som var involvert i transaksjonene mellom Aker og Aker Solutions, hvor da Røkke og Aker solgte da en del selskaper og aktiva til Aker Solutions. Det kan ikke ha noe med det å gjøre. Det må være noe annet. De har jo tapt kampen om flere kontrakter den siste tiden, blant annet Goliat-feltekontrakt i 7 milliarder kroner. Ja, jeg vet ikke hva det er, men han, Liung, har vært ansett for å være en veldig bra mann, og at han går på dagen, da ble han sparket. Altså, det er rimelig sikkert. Det vil komme frem etter hvert, selv om det ikke har kommet. Det er mye at det har kommet frem allerede, ikke vet jeg. Og han har da fått en etterlønn som er vanlig standard, 6 måneders oppsigelse, 1 års lønn og så videre. Så han får 7 millioner kroner da, i den perioden han ikke skal jobbe. Han går av i dag, og så har han 7 millioner kroner i lønn fremover. Hadde det vært han, så hadde jeg bedt om å få de 7 millioner med én gang, betalt 50% skatt, så hadde jeg i hvert fall 3,5 millioner netto. Og kan sitte liksom sutte litt på suttekluten med det. Men det gjør at selskapet har fått et veldig negativt lys på seg. Og en nedgang på 7%, nesten 7% i Aker Solutions er et tegn på at markedet lurer på hva er dette? Har de gjort feil? Har de tapt noen penger? Har de mistet noen kontrakter? Er det et annet som kommer frem? Men burde ikke da altså komme til et resultatvarsel samtidig hvis ja, det er sammenheng med overskridelser, etc.? Ja, det burde det. Hvis det var snakk om resultattall og sånn, så burde det komme det, eller hvis det var kontrakter. Men på den andre siden så er det veldig rart. Og så har de satt inn da Øyvind Eriksen, han som er konsernsjef i Aker, han som var da Røkkes altså hoffadvokat, da, kan man si det. Som var en veldig flink mann, som var advokat, jobbet hos Bar. Og så gjorde han omtrent, altså Røkke beveget ikke en finger uten å snakke med Øyvind Eriksen. Og plutselig så var han da, og var med i alt, og plutselig så var advokaten konsernsjef. Og så han satt inn da, altså på papiret så skal han bare arbeide med styreformann i Aker Solutions, men han skal også da ha visse konsernoppgaver i Aker Solutions. For alle praktiske formål så er da Øyvind Eriksen nå sjef i Aker ASA og i Aker Solutions. Det er ikke bra. Derfor så sier de også selv at når det gjelder forhold som angår da kommersielle forhold mellom Aker og Aker Solutions, så skal han tre tilbake, så skal han gå inn på et annet rom. Altså, le kan du le godt av. Hvis han går inn på et annet rom, så vet han hva de som blir inn i rommet kommer til å si og hva de vil bestemme, fordi han bestemmer på forhånd. Så dette er mye skuespill, men det er ganske viktig. Det er to store selskaper. Og markedet liker ikke, altså hva vi synes spiller ingen rolle, men markedet liker ikke å sende selskapets aksjekurs ned. Vi har også fått, hvis vi går tilbake til makrofronten, fått flere tall fra USA i dag som også har påvirket markedet. Ja, altså USA har jo startet ned etter en kjempeoppgang i går da, så man må tenke seg at det er noen som tar en fortjeneste hvis de klarte å få det i går. Men det har kommet tall som jeg ikke liker, og det har jeg sagt veldig mange ganger som jeg ser på, det er jo da eiendomsmarkedet.
Og der har det kommet tall for da igangsettelsen av byggingen av nye boliger. Og de har falt da med 10% i siste måned. Det ganske kraftige greier. Og tegningen av nye kontrakter falt med 6%. Slik at boligmarkedet har fått en knekk. Det ingen bedring i boligmarkedet i det hele tatt. Og hvis det har vært noen bedring tidligere, så har det i hovedsak vært fordi at det har vært subsidier til å kjøpe nye boliger. Så housing starts ned 10%. Det veldig dårlig. Så har det kommet noen tall for industriproduksjonen som viser litt oppgang faktisk. Litt på oversiden av hva man forventet. Det bra. Så du kan si at kanskje det en underliggende tendens at amerikansk økonomi går litt bedre, industriproduksjonen øker, prisene faller, det synes jeg ikke så bra, for det viser at det umulig å ta ut for bedriftene høyere priser i markedet. Så det faller. Det vel tredje av fire måneder med prisfall nå. Ja, og det ikke bra. Altså det, noen kan si at det ikke bra at prisene faller. Nei, det betyr bare at næringslivet og produsenten ikke klarer å ta ut mer. Så jeg ser det som en negativ tegn. Så, men industriproduksjonen økte litt mer enn ventet, men hovedinformasjonen i dag på en måte boligmarkedet, synes jeg da. Og i hvert fall markedet har startet med å si at det liker vi heller ikke. Og så har de sendt markedet litt ned i Amerika, men der det bare ned 0,25% eller 0,3%. Og da vet vi ikke hvordan det går. Så har vi sett at en annen aksje, det jo bare rødt på Oslo Børs, av de store selskapene, vel å merke, de som betyr noe, det bare rødt. Og så har vi sett at Golden Ocean, som vi snakket om, og vi tullet med litt, fordi aksjekursen gikk som en kanon, rett opp, fordi de solgte båt, men så var vi på kjøpersiden også. Det synes ikke vi var så veldig imponerende. I dag har markedet funnet at det var kanskje ikke så imponerende likevel, for da har kursen ned 4-5%, det har liksom gått ned det ting opp forleden. Så markedet lot seg lure da, Jan Førstein, det er ikke lure, men det så pent ut, men så det ikke noe særlig viktig likevel. Som vi også var inne på, som vi skal se senere i sendingen, så fortsetter jo ratene å rase ja. I tørrlastmarkedet. Ja, tørrlastmarkedet fortsetter å falle, og det i grunnen et veldig dårlig signal, for det tyder på da, at verden fremover, de som skal leie båter, enten er til jernmalm eller andre tørrlastvarer, eller kol, eller hva det måtte være, de får egentlig nå billigere skip å leie da, for ratene faller, så det vil si at det mindre etterspørsel etter den type store skip akkurat nå. Og det også veldig viktig for det at det disse skipene som går til Kina med jernmalm, ikke sant, og kull fraktes rundt om i verden og så videre. Så det er et ganske dårlig signal at tørrlastratene faller som de gjør. Så jeg synes ikke, det er ikke sånne dramatiske utslag, det er bare 1% ned på Oslo Børs, det er bare 1% i USA, det er flatt i Europa, men det er ikke kommet noen nye ting som sier at liksom, nå vi på den positive siden igjen. Og vi snakket jo om Hermanrud i First Securities, jeg skrev om han i Finansavisen her også, som sa liksom at han var helt sikker på at hovedindeksen ville gå i fire rundt, og det var bare å bruke alle pengene du har. All in. Skal vi bare gjenta det alle sammen. All in. Ta alle pengene du har, kast i aksjemarkedet, og markedet går i 400 i løpet av kort tid. Sånn. Altså ikke sånn 3 måneder, 6 måneder, 16 måneder, for da kan du liksom, da vil mye skje, men altså på kort tid vil det gå rett i 400. Det har ikke skjedd i dag i hvert fall. Vi skal ta en titt på vinner- og tapelisten så langt. Du tar med oss oljeprisen. Da skiftet frontkontrakt. Ser nå på Brent med levering i august. Opp 0,4%. Står i $77.40 per fat. Dagsomsetningen på børsen så langt i dag. Den har kommet opp i overkant av 4,9 milliarder kroner.